Det handler mest om musikk, om black metal, en musikkform der norske grupper har vært ledende de siste årene. Det handler også om en ny type kriminalitet, med bakgrunn I sterke antikirkelige holdninger. Og det handler om unge mennesker som søker til de mørkeste og mest dystre tanker og symboler vi kjenner. Noen av dem kaller seg satanister. Gruppen Immort I Bergen regner seg ikke som satanister I dag. De spiller noe de kaller holocaust-metal. De sammenligner showet sitt med et teater. Selv har de rollen som demoner. Altså, når vi går på scenen, så går vi på scenen for å spre kulde, og for å sjokkere, for å få ut aggresjon, og for å gjøre et jævlig rått show. Vi gjør ting på scenen. Som ikke du ser den årlige dag. Enkelt og greit. Vi sjokkerer. Er dette image-rolle, eller det alvorlig ment? Altså, for å si det sånn da. Jeg vil ikke kalle det et image, så lenge vi jobber så jævlig mye med det som vi gjør. Men vi har aldri gått ut og sagt noe som vi ikke står for. Vi gidder ikke skrive om satan og Gud og alt det der bosset som alle andre skriver om. Jeg tror at masse folk kommer på konsertene for å se hva jeg I det hele tatt dreier seg om. Men foreldrene skremt? Ja. Nei. Noen av de, men ikke, ja. Ikke, vi har ikke noen problemer med det, så. Men det driter vi. Vi gjør jo det vi vil, så. I denne boka av Anton Lavey. In the name of Satan, Lucifer, Belial, Leviathan, come forth. Anton Lavey startet Satans kirke I California I 1966. Her forretter han en vielse.
Han ønsket å gjenreise det sterke og stolte mennesket og frigjøre det fra kristendommens vassende nestekjærlighet. Gjennom ritualer vil han mane fram de mørke instinktene i mennesket. Take this one. Peggy Satanas. Selv om det kanskje ikke stikker dypt, har Laveis form for satanisme påvirket det norske black metal-miljøet. En satanist er veldig vanskelig å definere hvem som er satanist, hvem som ikke er satanist, for det er en kategori som du selv må sette deg i. Og det er veldig vidstrakt holdninger og måter å praktisere satanisme på. Jeg er satanist. Uten at jeg kan kanskje peke på noe konkret på hvorfor jeg er det. Bortsett fra da jeg forsovet en visste mine egne tanker, mine egne holdninger, mine egne moralske verdier. Noen andre ville kalle det satanisme eller ikke, det er jo opp til å være enkelt. Men det er heller ikke viktig for meg hva andre ville kategorisere meg som. Skal det være et ondt budskap? Ja, ellers er det ikke black metal. Hvorfor er det mørke og dystre og døden så fascinerende? Nei, det er en ting som jeg finner appellerende. Følelsesmessig appellerende. Og hvorfor det kan jeg ikke svare på. Slik kan et gutterom se ut i dette tungrock-miljøet. Men er han ikke redd for å bli veldig tungsindig og syk av alt dette? Jeg er ikke redd for det, men man merker hva det skjer. For ens utviklingen går jo bare videre, og man lever mer og mer inn i akkurat de tankene. Og til slutt vil antagelig stedet være det en som står igjen. Men likevel, det er såpass viktig for meg at jeg vil aldri ta avstand fra det. Men har du mange venner? Nei, ikke ordentlige venner. Det er relativt svært få. Synes du det er ordentlig, eller hva synes du om det? Ja, det plager meg ikke. For jeg ligger på et helt annet nivå enn de andre. Det er vanskelig for sånn som jeg også kommunisere med andre vanlige ungdommer. Da. For det ligger ikke noe mening i det de gjør. De har et helt annet livsgrunnlag enn det. Det er det jeg vil kategorisere som sjelløse mennesker, for de er opptatt av veldig simple materialistiske ting.
Ja, de har jo innenfor sitt miljø så har de jo drevet det langt. De jo kjent utover landegrensene. Hvis det hadde vært et band med, som hadde tilhørt en annen sjanger, hadde hatt et annet nedslagsfelt, så hadde jo disse vært gjenganger I musikkblader og musikktidsskrift stadig. De har drevet et seriøst musikalsk grunnarbeid. Det har de gjort. Og de har skapt sitt eget uttrykk. Og for dette arbeidet og for den praksisen deres, så har de fått, eller så fikk de kommunens ungdomskulturstipend I 1991. Og det var jo en oppmuntring og en stimulans for å fortsette det, det seriøse arbeidet da, som de hadde påbegynt. Men bandet utviklet seg etter hvert I black metal-retning, og nå tre av medlemmene siktet og dømt for kirkebranner og annen kriminalitet. Og I ettertid har kommet fram at som en del av imagen til, til, denne gutte, til dette bandet, disse gutta, så har de fordypet seg da i filosofiske eller ideologiske retninger som, som de fleste av oss tar avstand fra, så, så kan jeg nok tenke meg at offentlige personer, altså I kommunen og, og I politiske organer, har spurt seg hva vi var med på å gjøre den gangen. Han har jo skrevet en låt som heter To a Devil, eller Til en djevel. Og, og Klaus Hegge har jo skrevet djevelmusikk, og Wagner, altså Faust, går jo igjen I operalitteraturen fra flere hundre år tilbake, liksom. Så akkurat det å rote litt I dette... Dette mystiske og dette hinsidige og disse mørke kreftene. Og hente noe inspirasjon eller noe idematerial der for musikalsk arbeid. Det, det ikke så spesielt for disse gutta her. Nå tre av medlemmene I bandet ditt innblandt I kriminalsaker. Hva betyr det for bandet og for dere? Det har både... negative og positive virkninger, egentlig. Selvfølgelig vil vi jo skape mye komplikasjoner og sånn med hens til fengslinger, og at det blir en for så vidt vanskelig tid for bandet I seg selv I den perioden. Men også vi har også fått en svært stor omtale både her til lands og I utlandet, som det gir oss et større område da, å spre våre tanker på. Så det positivt? Ja. Synes du det ok å tenne på kirker? Personlig hadde jeg ikke gjort det på grunn av konsekvensene jeg kunne ha for meg. Men hva andre gjør, det mener I hvert fall bestemmer sin egen skjebne. Mm. Grunnen til at jeg ikke har noe personlig forhold til det, akkurat det for at jeg har ikke det behov for det fysisk destruktive. Så på den måten jeg på mange måter på
en litt annen retning enn kanskje mange andre innenfor samme miljø i Norge, fordi jeg tenker kanskje litt mer på et åndelig plan. Har du Anton LaVeys sataniske bibel? Den har vi ikke noe mer. Vi har hatt den før, men på grunn av alle kirkebrandene, blant annet, som har vært. Kirken er jo Norges autoritet nummer én. Og ved å brenne en kirke, så viser jo dette norske folket en form for protest. Det sjokkerer folk. Hva er det som er galt med kirken eller kristendommen? Kristendommen er en svak, inkonsekvent, patetisk religion. Skapt for svake mennesker. Kristendommen har ingen betydning som et ord i det hele tatt mot det den en gang var og representerte. Vi må huske at kristendommen hovedsakelig var en tvangsinnrettet religion i Norge. Og som Odins sønner ser vi det som vår plikt å ta tilbake det som en gang var vårt. Vi har valgt å innrette oss etter de krigerske, stolte, sterke gudebilder våre hedenske forfedre hadde. Du spiller i en gruppe som heter Ulver. Hva er det dere vil? Vi vil spre trollskhet og gamle norske tanker til publikum vårt. Vi bruker musikken som et middel til å gjenspeile en eventyralder. Eventyralderens tro, ikke minst hans overtro. Vil du kalle dette satanisme? Nei, absolutt ikke. Det har ingenting å gjøre med satanisme i det hele tatt. For det er du ikke opptatt av? Vel, jeg har jo hatt mine perioder, men det er ikke det jeg kjører i bandsammenheng. Men jeg har jo selvfølgelig vært interessert og involvert i satanisk musikk før, men det har nå skiftet. Men har du mye kontakt med de som er med i band som kjører med sataniske tekster og satanisk budskap? Ja, det har jeg absolutt. Ja. Noen sier at de er veldig tiltrukket av det mørke. Men sånn er det ikke med deg. Sånn er det ikke med deg. Du er der for musikkens skyld. Jeg har vært innom masse andre musikkstiler innen i 12 år, da. Det har ikke gått kun i black metal hele tiden. Og i dag, jeg spiller ikke bare black metal, jeg spiller masse andre stiler også. Bandet Dark Throne er etter manges mening det fremste norske black metal bandet. Gruppa Mayhem er også velkjent. CD-en Satans Mysterier er nylig utgitt til minne om Øystein Årseth som ble drept i august i fjor. Det er forskjellige sider av satanisme også. Nå er jeg ikke satanist selv, så jeg kan egentlig ikke svare noe spesielt på det. Yeah.
det jo forrige vokalist, Det, som lagde de tekstene, da. Og det kan være veldig vanskelig å skjønne, egentlig. Han var en ganske spesiell mann. Han tog jo livet av seg for en del år tilbake. Og jeg er i hvert fall såpass at det en av tekstene, Freezing Moon, den går faktisk ut på å få folk til å høre den låta og ta selvmord. Uten at det er mitt mål med musikken i det hele tatt, altså. Så det mente dere ikke alvorlig at de skulle gjøre? Eller var det en oppfordring til? Altså, det er tekstene. Det er Pelle mente selvfølgelig det. Ja. Men jeg går ikke konsekvent inn for å få folk til å ta livet av seg, liksom, på den måten. Selv om jeg gjerne ser at mine fiender faller fra. Det gjør vel ikke meg noen ting. Men er du ikke redd for å oppfordre de som hører til å ta selvmord? Synes du ikke det er gærent? Enkle trykksaker som fungerer som kontaktblader for de forskjellige gruppene. Alle disse bladene er utgitt av norsk ungdom, men de er skrevet på engelsk med tanke på interesserte lesere over hele verden. Bladene handler mest om musikk. De presenterer nye og gamle band og det de står for. Men det er også annet lesestoff her. La vei dukker ofte opp. Det kan få oss til å lure på hvor stor interessen er for ham og for okkulte spørsmål i det hele tatt. Har du prøvd å praktisere noe magi eller rituell magi noen gang? Vel, nei, ikke noe direkte okkult, altså jeg har jo selvfølgelig lekt med... La vei skriver jo en del om det. Ja, jeg har jo selvfølgelig eksperimentert med Ouija-brett og så videre på noen års tilbake, men ikke noe utover det, men... Jeg anroper himmelens høyeste høyder og helvetes dypeste avgrunn. Jeg spør... Kan noen høre meg? Svært få av de vi har snakket med drev med ritualer, utover litt lek på gutterommet. En annen beryktet ritualmagiker dukker også opp i disse bladene. Aleister Crowley. Dere selger mye av Aleister Crowley her. Hvem er det som kjøper disse bøkene? Det er i grunnen en bestemt type mennesker. Dem, du kan se det når de kommer inn av døren. Da er de som regel sortkledde. Og da vet jeg hvilken hylle de menneskene skal i. Hylla for magi. Ja. Men kjennskapet til Aleister Crowley, til hans ritualmagi, eller hans form for satanisme, stikker heller ikke dypt i black metal-miljøet. Tilbake til undergrunnsbladene, de såkalte fanzinene. Her møter vi den okkulte Hitler, og vi møter kvinner presentert gjennom såkalt sadistisk kunst. Gjeldende en fanzine, så er jo hovedsaken er jo å spre budskapet til de mindre bandene, men det er jo klart at disse scenene er jo også holdningsskapende og igjen fungerer som underholdning for de som leser det, og de som leser det her er jo folk som oss. Det er jo klart at mye av stoffet i en sånn scene kan være manipulerende og påvirke ungdom, ja. Det ser du ikke noe betenkelig ved? Nei, egentlig ikke. Det ser jeg på som lesernes eget ansvar. Chris og de andre mener det er ny rekruttering og økende interesse for black metal-sjangeren. Og utenfor konsertlokalet har de funnet et marked for varene sine.
De har liten sans for unge tenåringers lekesatanisme, men de er gode å ha som kunder. Nei, det er står for kannibalske lik. Hva står det for? En grav. Pantera. Hva slags band det? Death metal. En tomb, det står på begravet, eller det betyr begravet. Og det et svensk band. De spiller ikke så veldig mye på satanist-immersen. De med seg selv, og de spiller veldig bra. Moby Dancehall. Vokalisten der egentlig så å si halvsy satanist, da, men ikke akkurat satanist-opplegg. Men du liker det? Jeg liker det. Så det bildet på ryggen da, som kan vise. I Stavanger i februar skulle gruppen Gehenna, eller Helvete, spille i aktivitetshuset Zone. Før konserten protesterte kirkens bymisjon mot at gruppen fikk slippe til. Budskapet minner for mye om fascisme, sa de. Det krigen som et ideal, dødningehode som symboler, den sterke som skal vinne over den svake. Altså, det veldig mange sånne type ideologiske trekk ved fascismen som helt klart har sin parallell åndelig talt i den satanistiske bevegelsen. Og det å synliggjøre satanismens fascisme tror jeg viktig, for det vil gjøre ganske mange andre folk, ikke bare kristne, men folk med forskjellige livssyn, i stand til å forstå at satanismen en veldig farlig retning som det viktig å samle seg imot, kjempe imot. Det ble veldig mye skriverier i avisen om dette arrangementet og spekulasjonene rundt det. Og derfor ble det avgjort at vi skulle ha et ekstraordinært styremøte. Og på det styremøtet vedtok styret å gå ut med den pressemeldingen om at vi tok sterk avstand fra symboler og tekster som omtalte satanisme. Zonen har tatt en avgjørelse. Er du fornøyd? Ja, jeg godt fornøyd, for nå har zonen etablert seg som en antifascistisk og antisatanistisk zone i byen. Men bør ikke et samfunn ha rom for mange slags ytringer? Jo, det bør de. Men det er klart, her er problemet, altså at romslighet i denne sammenheng må jo bety vilje til samarbeide med alle gode krefter, altså alle krefter som villige til å verne om livet. Satanismen og fascismen ikke villig til å verne om livet. Den har livet som sin hovedmotstander. Den erklærer dødskulten og døden som den høyeste verdi. Den erklærer at den sterke skal undertrykke den svake. Og det misforstått toleranse hvis en mener at dette skal kunne gå uimotsagt. I Bergen har det vært mange kirkebranner. Men det kan være delte meninger om det egentlig finnes noe satanistmiljø i byen. Miljø? Nei, det finner nok en og annen snåling som sitter hjemme og leser Svarteboken for seg selv. Men hvis du med miljø mener en forsamling på mer enn 3-4 stykker, så er svaret definitivt nei. Men mener du at det er farlig? Nei. Jeg mener at det... Ok, det har gitt seg visse utslag, det skal ikke nektes på det. Men det er 5, 6, 7, 8 stykker som overdrev rollespillet. Men generelt sett så er det... Allting av den typen er farlig hvis folk går for mye inn i seg selv, blir pekt ut som en utgruppe. Men selve religionen i seg selv, i den grad du kan kalle det religion, miljøet i seg selv er jevnt over fullstendig ufarlig. Og i dag er det i hvert fall ufarlig, fordi at i dag vil ingen tørre å røre ved noe ut av det.
som er viktig for meg, det er jo rett og slett gjøre det jeg selv har lyst på, liksom. Og det gjør jeg uansett, liksom. Stort sett har jeg lyst til å prøve å komme meg vekk fra, fra samfunnet generelt, og kanskje et mindre samfunn. Et sted der hvor omgivelsene passer meg. Bare for så vidt leve inn i min egen verden. Men elektriske gitarer må det være der? Det må nok være der, ja.